Til de som ikke har bilder, og til dere som kun ute etter sex, ingen vits å sende meldinger. De kommer ikke til å bli besvart. Jeg heller ikke interessert veldig unge mann, selv om dere tror dere kan gi meg akkurat hva jeg trenger. Til de som synes at profilen min for enkel, og det gjenspeiler meg. Ja, kanskje det. Men det gjør ikke noen. Det ikke deg, dere, jeg leter etter. Til dere som kommer med spydigheter, fordi jeg ikke ønsker kontakt. Verden urettferdig, og avvisning på en hyggelig måte ikke lett.